Altså, jeg har gått og tenkt på i hele dag, og jeg har vært så fortvilt for at jeg skjønner. Hva vil det si? GILF? Anne-Marit lurte jo også veldig på dette her, hva GILF betyr. Det var veldig tydelig at hun ikke vet det enda, egentlig. Grandmothers, I like to follow. Nei! On Twitter, for eksempel. Follow, ja, for Twitter. For eksempel. Ja, ja. Eller bare følge etter. Hvor skal du, bestemor? Kan jeg følge etter deg? Ja. Skål for grandmothers. Skål. I like to follow. Ja. Skål. Oh, thank you. Det var positivt, da. Ja, det er kjempepositivt, Marit. Så da er vi lagt det bak oss, og så går vi videre.